Hallo? Hallo, du har ringt meg. Jeg ringer på grunn av den der kontaktannonsen på nettsida. Ja. Så jeg lurer på om har dere noen planer for kvelden? Mine planer er dine planer. Du, hva hvis de er stygge som en tibetansk helvete? Nei, men du, ikke vær så negativ, da. Hvis du ikke liker dem, så snur vi døra. Jeg er litt talt litt sjokkert. Klarer du ikke å ha sex med en annen dame? Nei, du klarer ikke å ha sex med meg en gang. Jeg trodde det var oss to, liksom. Derfor går vi i lag. Hashtag we too. Hva heter du, da? Irene. Hyggelig. Anastasia. Christian! Ny dame. Skal ikke du hjem? Nei. Ta fram vaselin og potetmel. Der det er vått skal det bli tørt. Der det er tørt skal det bli vått. Andre gutter har prøvd seg for lenge siden. Har litt dårlig smak, du. Har du kledd meg sånn her, jeg? Og så skulle jeg bare ut og trekke litt luft på balkongen. Bam! Ta opp døra! Inge, herre er Irene. Inge? Gjør man det i samme rom, eller tramper man takten, eller? Nei, kutt ut da, Ulf André. Kan man bli stemt ut? Ja.